Det klargjøres for et nytt tokt med forskningsskipet Gunerius. Nå skal vi ut på Agdeneset ved munningen av Trondheimsfjorden, ned på 620 meters dyp. Og så skal vi se på et dumpeområde for avfall fra 2. verdenskrig. Og det avfallet det er primært bomber, raketter, granater, miner fra 2. verdenskrig. Så det er kunstige koraller vi snakker om. Beauty and the Beast på godt norsk. Feltet ble undersøkt første gang i 2014. Og nå er Jon Kjeken i gang med sin mastergrad på området. Det vi fant ut da vi gikk ned, er at det er fullt av bunnlevende organismer som trives veldig godt da, på disse bommene og bruker dem som substrat. Så min oppgave er å beskrive det økosystemet som er på bunnen her. Ute på feltet klargjøres den fjernstyrte ubåten for et nytt dykk ned i dypet. Dagens oppgave er å studere og kartlegge feltet. Ja, inspisere de forskjellige bombene og få gode opptak, næropptak, sånn at vi kan identifisere hvilke organismer som er på og ved bombene. Hvis de bombene her begynner å leke kjemikalier og sånne ting, så vil jo da organismene dø, så vi snakker også om bioindikatorer for marin forurensning her da. Så må du bare si hvis det er noe du vil se nærmere på. Jeg ser etter alt i dag egentlig. Jeg ser etter objektene og alt som lever på dem. Dess nærme du kan, Stein. Men det er veldig bra det som er nå da. Mot slutten av toktet skulle det vise at det ikke bare er bomber og granater som gir grobunn i havet. Det er en buss. På slutten av ekspedisjonen i dag så fant vi en buss som vi tror er noe yngre da. Og det var, som var helt full av sjøtrær. Så det var veldig spennende. Å fytte katta, det må være noe av det største jeg har sett da, Paragorgia. Altså. Den går jo rundt hele fronten. Fy søren. De sjøtrærne som var på bussen har vi også sett veldig lite av andre steder, så det var veldig morsomt å se.